Demonter dørklinker og beslag, og fjern støv, skitt og fettflekker med Jotun kraftvask. Etterskyll med vann. Malte dører mattslipes før løs maling skrapes av, og malingskanter slipes ned med sandpapir. Fabrikkmalte dører eller tidligere malte dører skal normalt ikke grunnes, bortsett fra når løst sittende maling er skrapt ned til bart treverk. Da flekkgrunnes det bare treverket med ett strøk visir oljegrunning som skal trekke inn i underlaget. Velg en liten pensel til detaljer, og resten av døren males med en liten rull. Jobb raskt og effektivt, og gjør deg ferdig med ett felt av gangen. Etterstryk med en bred pensel for et ekstra pent resultat. Gjør fronten av døren ferdig først, og deretter kanten av døren. Tidligere malte dører maler du med to strøk, og når malingen er gjennomherdet, setter du på beslag og dørklinker igjen. Se spannets bakside for tørketider.